Leksjon 1. Halloweenfeiring. Halloween er ikke en offisiell høytid, så alle går på jobb eller skole den dagen. Ja, men det føles fortsatt som en betydelig begivenhet for mange mennesker. Absolutt. Folk kler seg ofte ut og feirer på sine egne måter. Jeg elsker hvordan lokalsamfunn kommer sammen, selv om det ikke er en formell ferie. Det er morsomt å se alle de kreative kostymene og dekorasjonene overalt. Ja, det gir en festlig atmosfære til sesongen. La oss planlegge å gjøre noe morsomt denne Halloween, kanskje en kostymefest? Det høres perfekt ut. Jeg gleder meg til å se hva alle finner på. Det vil være en fin måte å nyte feriestemningen på. Leksjon 2. Måbesøk i Barcelona. I Barcelona må du besøke Sagrada Familia, det er et arkitektonisk vidunder. Jeg har hørt så mye om det. Designet er både intrikat og vakkert. Ja, det er fascinerende hvordan det har vært under bygging i så mange år. Jeg elsker at den kombinerer historie med moderne kunstnerskap. Absolutt. Hvert besøk avslører noe nytt og fantastisk. Jeg kan ikke vente med å oppleve det personlig. Jeg er sikker på at det blir fantastisk. Og ikke glem Park Güell, som også er et must-see. Ja. De fargerike mosaikkene og parkdesignene er så levende og livlige. Sammen viser disse stedene virkelig kreativiteten til Gaudi. Leksjon 3. Sommerfrihet. Vi har fri til sommeren. Vennene mine og jeg løper siste skoledag ut i den lyse sommersolen. Det høres spennende ut. Det er ingenting som er som den følelsen av frihet. Absolutt. Spenningen ved sommereventyr er alltid et høydepunkt. Ja, det er en tid for å utforske og lage uforglemmelige minner. Jeg husker jeg løp til parken for å henge med venner og nyte solen. Jeg også. De bekymringsløse dagene er noen av de beste minnene. La oss planlegge noen morsomme aktiviteter for å gjenskape sommerstemningen i år. Jeg elsker den ideen. Det er på tide å omfavne sommerstemningen igjen. Sammen kan vi gjøre denne sommeren like minneverdig. Leksjon 4. Valutaveksling. Vel, jeg veksler vanligvis i banken eller bruker en minibank for en bedre kurs. Det er smart. Det er viktig å få mest mulig for pengene mens du reiser. Ja, jeg opplever at bruk av minibank ofte gir bedre valutakurs enn valutatellere. Absolutt. I tillegg er det mer praktisk å ta ut penger etter behov. Jeg sjekker alltid gebyrene knyttet til banken min før jeg bruker en minibank i utlandet. Det er en god praksis. Å være klar over gebyrer kan spare deg ganske mye. La oss sørge for at vi har en solid plan for håndtering av penger under turen. Flott idé. Det vil hjelpe oss å nyte våre reiser uten unødvendig stress. Jeg gleder meg til å utforske nye steder og administrere budsjettet vårt på en klok måte. Leksjon 5. Innkjøp av dagligvarer. Ja, vi trenger også melk og brød. Greit, jeg tar de også. Perfekt.
Det er alltid godt å ha det nødvendige på laget hjemme. Absolutt. Jeg opplever at planlegging av handlelisten hjelper oss å unngå unødvendig kjøp. Ja, det holder oss organisert og fokusert på det vi virkelig trenger. La oss sørge for å se etter andre varer vi kan ha gått tom for. God idé. Jeg elsker følelsen av et velutstyrt kjøkken. Sammen kan vi gjøre handleturen effektiv og hyggelig. Ja, shopping kan være gøy når du har en klar plan. Jeg er spent på å se hvilke godbiter vi finner i dag. Leksjon 6. Vær i forkant av trender. God idé. Det er avgjørende å ligge i forkant av trendene for å forbli vellykket. Absolutt. Å være klar over hva som er populært kan hjelpe oss med å ta informerte beslutninger. Ja, det lar oss tilpasse og innovere i prosjektene våre. Jeg tror det er viktig å holde øye med nye trender i vår bransje. Definitivt. Trender kan endre seg raskt, så det er viktig å holde seg informert. La oss sette av tid hver uke til å diskutere hva vi har lagt merke til i markedet. Det høres flott ut. Det vil holde oss både engasjert og foran kurven. Jeg gleder meg til å dykke inn i de siste trendene sammen. Ja, la oss gjøre det til et samarbeid. Leksjon 7. Reiseambisjoner. Jeg tenker på å reise til Japan. Jeg har alltid vært fascinert av kulturen. Det høres fantastisk ut. Japan har en så rik historie og vakkert landskap. Ja, jeg gleder meg til å prøve autentisk sushi og oppleve kirsebærblomstene. Absolutt. Blandingen av tradisjon og modernitet der er fengslende. Jeg vil også besøke historiske steder som templer og helligdommer. Det er en god idé. De har så mye kulturell betydning. La oss planlegge en tur sammen. Det ville vært fantastisk å utforske det som venner. Jeg ville elske det. Å dele slike opplevelser vil gjøre dem enda mer minneverdige. Jeg er spent på eventyrene som venter oss. Leksjon 8. Historisk innvirkning. Statusen etter at hun tillot bildet hennes å bli brukt i påtegninger for biler var ganske kontroversiell. Ja, det reiste mange spørsmål om autentisitet og personlig merkevarebygging. Da det ble tilbudt å gjeninnføre amatørstatus, utløste det debatter i idrettsmiljøet. Absolutt. Det er fascinerende hvordan offentlig oppfatning kan påvirke karrierer. Jeg tror det er viktig å forstå implikasjonene av slike beslutninger. Ja, det reflekterer ofte bredere samfunnsspørsmål angående kjønn og representasjon. La oss utforske hvordan denne dynamikken har formet idrettens landskap. Flott idé. Det er et viktig tema som fortjener oppmerksomhet. Jeg ser frem til å diskutere dette videre med deg. Leksjon 9. Familietradisjoner. Strømpebåndet hennes er blå, og sussen trenger noe gammelt. Bestemorens ring er gammel. Det er så spesielt. Å inkludere familiearvestikker i bryllup gir et personlig preg. Absolutt. Det er en vakker måte å hedre tidligere generasjoner under en så viktig begivenhet.
Ja, disse tradisjonene har ofte dyp mening og skaper varige minner. Jeg synes det er flott hvordan par kan blande familiehistorien sin inn i feiringen. Definitivt. Det gjør dagen enda mer betydningsfull og unik. La oss sørge for å verne om våre egne familietradisjoner når vi skaper nye. Jeg er helt enig. Det er viktig å feire både fortiden og nåtiden. Sammen kan vi skape fantastiske minner for fremtiden. Leksjon 10. Shopping for nødvendigheter. Jeg tror det er det. Og vent, vi trenger litt oppvaskmiddel også. God fangst. Det er lett å glemme de små tingene som er avgjørende for kjøkkenet. Absolutt. Å ha alt vi trenger gjør matlaging og rengjøring så mye enklere. Ja, og det er alltid hyggelig å ha et fullt utstyrt kjøkken. La oss sørge for at vi krysser av alt på listen vår før vi forlater butikken. Flott idé. På den måten slipper vi å ta en ny tur senere. Jeg er glad for at vi er grundige. Det sparer tid i det lange løp. Nøyaktig. Dessuten føles det tilfredsstillende å ha alt organisert og klart. Jeg gleder meg til å komme hjem og begynne å lage mat med alle våre ferske ingredienser. Leksjon 11. Veibeskrivelse til togstasjonen. Jeg ser etter nærmeste togstasjon. Vet du hvor det er? Du er heldig. Det er rett rundt hjørnet, ikke langt herfra. Det er flott å høre. Jeg setter pris på din hjelp. Jeg prøver å ta et tog snart. Ikke noe problem. Bare gå ned denne gaten, og du vil se inngangen på venstre side. Perfekt. Jeg skal sørge for å holde øye med skiltene. Ja, de er vanligvis ganske klare, så du bør ikke ha noen problemer. Jeg er glad jeg spurte. Det ville ha vært et problem å vandre rundt. Når som helst. Jeg hjelper gjerne med å gjøre reisen din enklere. Takk. Jeg kommer garantert til å huske dette for fremtidige turer. Leksjon 12. Historisk innsikt. I 1950 så det ut til at jernbanen ville stenge noen av verkstedene sine i Stratford. Det er et viktig historisk øyeblikk. Byen skal ha vært på jakt etter løsninger. Ja, innvirkningen på den lokale økonomien ville vært betydelig. Absolutt. Å miste jobber kan skape en ringvirkning i hele samfunnet. Det er fascinerende å se hvordan byer tilpasser seg slike endringer over tid. Ja, å forstå historien hjelper oss å sette pris på hvordan samfunn utvikler seg. La oss utforske mer om beslutningene som ble tatt i løpet av den perioden. Flott idé. Det vil gi oss dypere innsikt i utfordringene vi står overfor. Jeg ser frem til å lære mer om Stratfords historie. Leksjon 13. Innkjøp av dagligvarer. Jeg pleier å gå til supermarkedet i nærheten av huset mitt, men jeg sjekker også priser på nett. Det er en smart strategi. Å sammenligne priser hjelper deg å spare penger. Absolutt. Noen ganger kan nettilbudene være mye bedre enn prisene i butikk. Ja, og det er praktisk å se alt lagt ut digitalt.
Jeg elsker hvor enkelt det er å lage en handleliste på nettet også. Nøyaktig. Det gjør dagligvarehandelen så mye mer organisert. La oss sørge for at vi sjekker begge alternativene før vår neste handletur. Flott plan. Det vil hjelpe oss med å få de beste tilbudene. Jeg gleder meg til å handle smartere sammen. Leksjon 14. Familiemiddag. Broren min gjettet at vi skulle ut og spise middag, men pappa sa nei. Og virkelig? Hva spurte den andre broren din da? Han spurte om faren min hadde lagt noen spesielle planer for middag i stedet. Det er interessant. Det er alltid gøy å se hva familiemiddager innebærer. Ja, hjemmelagde måltider kan være like hyggelige som å spise ute. Jeg er enig. Det er noe trøstende med et familiemåltid hjemme. La oss håpe middagen er noe deilig som alle vil like. Absolutt. Familiemåltider er en fin måte å knytte bånd og ta igjen. Jeg gleder meg til å høre hva de ender opp med å lage mat. Leksjon 15. Mars-utforskning. Den fjerde planeten fra solen er Mars, kjent for sin røde farge. Ja, det er fascinerende hvordan Mars har fanget menneskets fantasi så lenge. Absolutt. Ideen om å utforske Mars og muligens kolonisere den er spennende. Jeg er enig. Fremskrittene innen romutforskning er virkelig bemerkelsesverdige. Det er interessant å tenke på potensialet for liv på andre planeter. Ja, oppdagelsene vi gjør kan endre vår forståelse av universet. La oss fortsette å følge de siste nyhetene om Mars-oppdrag. Flott idé. Jeg er spent på hva vi kan avdekke i fremtiden. Sammen kan vi utforske verdens underverker. Leksjon 16. Problemer med internettilkobling. Unnskyld meg, jeg har problemer med internettforbindelsen på rommet mitt. Det har vært ganske frustrerende å prøve å komme på nett. Det høres irriterende ut. Har du prøvd å kontakte hotellpersonalet for å få hjelp? De kan kanskje hjelpe deg med å løse problemet raskt. Ja, jeg nevnte det til resepsjonen, men de sa at de ville sende noen for å sjekke det ut. Det er bra. Forhåpentligvis vil de være i stand til å fikse det snart, slik at du kan komme tilbake til online-oppgavene dine uten problemer. Det setter jeg pris på. Det er viktig for meg å holde kontakten, spesielt med arbeidsforpliktelser jeg må håndtere. Absolutt. I dagens verden er det viktig å ha en pålitelig internettforbindelse både for jobb og fritid. Ja, og jeg håper det ordner seg snart. Jeg har noen viktige e-poster å sende og videosamtaler å delta på. Jeg er sikker på at de vil løse det raskt. Bare sørg for å følge opp hvis det tar for lang tid. Takk. Jeg skal definitivt ha det i bakhodet. Det er alltid godt å forsvare dine behov, spesielt når det gjelder service. Leksjon 17. Forslagsforberedelse. Stor. Jeg vil forberede forslaget vårt og sørge for at det inneholder alle nødvendige detaljer for å gjøre et sterkt inntrykk. Gleder meg til å anmelde den. Jeg tror det er viktig å ha en klar og konsis plan som skisserer målene våre effektivt. Absolutt.
Et godt strukturert forslag kan virkelig vise frem ideene våre og demonstrere vårt engasjement for prosjektet. Ja, og jeg tror at å inkludere relevante data og eksempler vil styrke saken vår og hjelpe oss til å skille oss ut. Det er et godt poeng. Jeg skal sørge for å samle all nødvendig informasjon for å sikkerhetskopiere forslagene våre. Perfekt. Det handler om å presentere et profesjonelt bilde samtidig, så vi formidler vår entusiasme for prosjektet. Ja, og jeg tror vi også bør tenke på hvordan vi kan adressere potensielle bekymringer eller spørsmål som kan dukke opp. Absolutt. Å forutse spørsmål viser at vi har gjort leksene våre og er forberedt på eventuelle diskusjoner. Jeg er spent på å komme i gang med dette forslaget. Jeg tror vi har en stor mulighet foran oss. Leksjon 18. Nabokaffe. Det er flott. Det viser seg at vi praktisk talt er naboer, noe som er en hyggelig overraskelse. Faktisk. Det er fint å vite at vi bor så nært, det gjør det lettere å koble til å henge ut oftere. Ja, vi bør absolutt ta kaffe en gang. Det ville være en fin måte å fange opp og utforske vår lokale kaféscene. Jeg ville elske det. Det er noen fantastiske kaffebarer i nærheten som vi kan prøve, hver med sin egen unike stemning. Nøyaktig. Å utforske lokale steder kan være et morsomt eventyr, spesielt når dere oppdager nye smaker sammen. Og det er en fantastisk måte å støtte lokale bedrifter på mens du nyter kvalitetstid med venner. Absolutt. Jeg tror det er viktig å fremme disse forbindelsene i samfunnet vårt mens du nyter det har å tilby. Ja. La oss legge til en plan for å møtes snart for den kaffedatoen. Jeg gleder meg. Jeg også. Jeg gleder meg til å dele en god samtale og kanskje til og med prøve noen bakverk sammen med drinkene våre. Leksjon 19. Reiseforberedelser. Stor. La oss sjekke visumkravene for turen vår og sørge for at vi har alt sortert før vi drar. Ja, det er viktig. Det er viktig å forstå hvilken dokumentasjon vi trenger for å unngå problemer i siste liten. Absolutt. Jeg vil også finne rimelige flyreiser dit. Budsjettering for reiser er avgjørende for å få mest mulig ut av opplevelsen vår. Det er en smart tilnærming. Jeg har hørt at bestilling på forhånd noen ganger kan føre til bedre tilbud og alternativer. Ja, jeg vil begynne å se på forskjellige flyselskaper og sammenligne priser for å sikre at vi finner de beste tilgjengelige alternativene. Perfekt. Hvis vi samarbeider om dette, kan vi effektivisere prosessen og sørge for at alt er i orden. Jeg er enig. I tillegg vil det gi oss trygghet å vite at vi har tatt vare på alle nødvendige detaljer på forhånd. Nøyaktig. Jeg kan ikke vente på turen vår, det kommer til å bli et fantastisk eventyr fylt med nye opplevelser. Ja, jeg gleder meg også. La oss sørge for å holde deg organisert mens vi planlegger alt slik at vi kan nyte tiden borte. Leksjon 20. Tidlig morgenavtale. Rundt 6:30 vil være ideelt for møtet vårt, spesielt siden vi har en avtale tidlig om morgenen for å delta. Ja, jeg er enig. Å starte tidlig vil tillate oss å ha god tid til å forberede oss og ikke føle oss forhastet. Nøyaktig. Jeg tror at det å ankomme tidlig også kan gi oss en sjanse til å samle tankene våre og gjennomgå nødvendig materiell. Det er et godt poeng.
Det er alltid gunstig å gi oss selv en liten buffer før viktige avtaler. Ja, og det kan bidra til å sette en positiv tone for dagen, slik at vi kan nærme oss møtet med selvtillit. Absolutt. Jeg gleder meg. Å være organisert og klar vil definitivt øke sjansene våre for å lykkes. Jeg er også spent. La oss sørge for å ha alt forberedt kvelden før, slik at vi kan starte dagen jevnt. Ja, la oss også vurdere å spise en lett frokost som gir oss energi til morgenen fremover. Det er en smart idé. En god frokost kan virkelig øke energinivået vårt og hjelpe oss å holde fokus under møtet. Leksjon 21. Transportalternativer. For å komme seg fra et sted til et annet, er det mange forskjellige transportmetoder tilgjengelig. Hvilken synes du er mest praktisk? Det er et flott spørsmål. Jeg tror at det ofte avhenger av avstanden og destinasjonen vi vurderer. Nøyaktig. For kortere avstander tror jeg å gå eller sykle kan være de triveligste og mest miljøvennlige alternativene. Ja, og det lar deg virkelig oppleve omgivelsene, oppdage skjulte perler underveis. Men for lengre avstander tror jeg kollektivtransport eller samkjøringstjenester kan være mer praktiske og kostnadseffektive. Absolutt. Å bruke kollektivtransport bidrar også til å redusere trafikkbelastningen og er ofte et mer bærekraftig valg. Ja, og det kan være en fin måte å samhandle med lokalbefolkningen og få en følelse av kulturen i området. Jeg er helt enig. Hver transportform tilbyr et unikt perspektiv og opplevelse under våre reiser. Så, er det noen spesielle metoder du foretrekker når du planlegger turene dine? Leksjon 22. Helgemarkeder. Helgemarkeder er så sjarmerende, er det ikke? Jeg elsker den livlige atmosfæren og variasjonen av produkter som er tilgjengelig. Ja, jeg elsker å utforske dem. Det er så mange unike gjenstander, lokal mat og håndlaget håndverk å oppdage. Nøyaktig. Det er som en skattejakt, og du vet aldri hvilke herlige overraskelser du kan finne rundt hvert hjørne. Jeg er enig. I tillegg bidrar det å støtte lokale leverandører og håndverkere til opplevelsen, siden du vet at kjøpene dine hjelper samfunnet. Ja. Jeg liker også muligheten til å prøve nye matvarer og smaker som du vanligvis ikke finner i vanlige dagligvarebutikker. Absolutt. Å prøve ferske råvarer, hjemmelagde godbiter og unike snacks gir et morsomt og velsmakende eventyr. Jeg tror vi bør planlegge et besøk på et helgemarked snart. Det ville være en fin måte å tilbringe dagen sammen på. Det høres perfekt ut. La oss sørge for å ta med gjenbruksposene våre for å bære alle funnene og godsakene våre. Ja, og jeg gleder meg til å se hvilke nye funn vi vil gjøre sammen på markedet. Leksjon 23. Viktige forsyninger. Jeg tenkte på hvor utfordrende det ville være hvis jeg ikke kunne finne sko for å dekke føttene mine mens jeg var på farten. Jeg skjønner helt. Det ville vært like vanskelig om jeg ikke fant en kniv og gaffel å spise middagen med. Grunnleggende verktøy er avgjørende for å nyte måltider. Nøyaktig. Det er de små tingene vi ofte tar for gitt til vi befinner oss i en situasjon uten dem. Ja. Å ha riktig fottøy er avgjørende for komforten, spesielt hvis du planlegger å gå eller utforske i lengre perioder.
Og når det kommer til måltider, kan du ikke ha de riktige redskapene gjøre at selv den deiligste maten føles utilgjengelig. Jeg er enig. Det er morsomt hvordan vi noen ganger overser viktigheten av disse hverdagslige gjenstandene til vi trenger dem. Det får deg definitivt til å sette pris på bekvemmeligheten de gir. Hva tror du vil være det viktigste å pakke for en tur? Jeg tror det vil avhenge av destinasjonen, men jeg vil si at et allsidig par sko og noen pålitelige spiseredskaper vil være øverst på listen min. Gode valg. Disse grunnleggende tingene kan virkelig utgjøre en forskjell for å sikre en komfortabel og hyggelig opplevelse, uansett hvor du går. Leksjon 24. Angriperens fristelse. Det er fascinerende å tenke på hvordan en aggressor kan bli fristet til å risikere sin egen ødeleggelse i jakten på makt eller kontroll. Ja, det er en kompleks psykologisk dynamikk. Ønsket om dominans kan ofte tåkelegge dømmekraften og føre til destruktive valg. Jeg tror at forståelse av denne tankegangen er avgjørende for både forebygging og intervensjon i konflikter. Absolutt. Vår militære organisasjon har i dag ansvaret for å navigere disse situasjonene med strategisk innsikt og medfølelse. Ja, og det er viktig å lage strategier som adresserer de grunnleggende årsakene til aggresjon, i stedet for bare å behandle symptomene. Nøyaktig. Ved å fremme dialog og forståelse kan vi potensielt avskrekke enkeltpersoner fra tid til vold. Jeg tror at det å fremme utdanning og bevissthet om konsekvensene av aggresjon er nøkkelen til å bryte syklusen. Definitivt. Det handler om å skape et miljø der fredelige løsninger prioriteres fremfor konflikt og ødeleggelse. Jeg håper at vi som samfunn kan jobbe for å finne felles grunnlag og redusere fristelsene som fører til aggresjon. Leksjon 25. Å observere naturen. Noen ganger går jeg ut og ser på alt som foregår i hagen. Det er som naturens eget lille teater. Det høres deilig ut. Å observere samspillet mellom planter og dyr kan være utrolig beroligende, opplysende. Absolutt. Jeg synes det er fascinerende å se hvordan ulike skapninger sameksisterer og bidrar til økosystemet på sine egne unike måter. Ja, og det er utrolig hvordan et enkelt øyeblikk av observasjon kan avsløre så mye om livets sykluser og naturens skjønnhet. Jeg er enig. Det er en påminnelse om sammenhengen mellom alle levende ting, og hvordan hver liten handling kan ha en ringvirkning. Nøyaktig. Å tilbringe tid i naturen kan også hjelpe oss til å reflektere og gjenopprette kontakten med oss selv midt i kaoset i dagliglivet. Jeg tror at å ta et øyeblikk til å sette pris på den naturlige verden kan føre til større oppmerksomhet og takknemlighet. Ja. Jeg tror vi bør planlegge litt tid til å sitte ute sammen snart og fordype oss helt i skjønnheten rundt oss. Det er en god idé. Jeg gleder meg til å dele de fredelige øyeblikkene i naturen og nyte stillheten den bringer. Leksjon 26. Møbelvalg. Så, bør vi gå for metall- eller tremøbler til det nye stedet? Hver har sine fordeler og ulemper, tror du ikke? Definitivt. Metallmøbler har en tendens til å være mer moderne og kan være svært holdbare, mens tremøbler gir varme og et mer klassisk utseende. Det er sant. Jeg tror det kommer veldig an på stilen vi ønsker å oppnå i rommet og hvordan vi planlegger å bruke møblene. Ja, og vi bør vurdere hvordan hvert materiale passer inn i den generelle estetikken til rommet, så vel som dets funksjonalitet.
Absolutt. Hvis vi ser etter noe som tåler tidens tann, kan det være å velge høykvalitets trestikker. På den annen side, hvis vi vil ha noe lett og enkelt å omorganisere, kan metall være det bedre valget. Det handler om å finne en balanse mellom stil og praktisk, spesielt i et rom vi kommer til å bruke ofte. Ja, og vi kan alltid mikse og matche materialer for å skape et unikt og personlig utseende som gjenspeiler vår smak. Jeg elsker den ideen. Å kombinere ulike teksturer kan gi dybde til designet og få rommet til å føles mer innbydende. Leksjon 27 viser støtte. Kommer det noen protester der du kanskje vil vise din støtte til en sak? Jeg har ikke bestemt meg ennå, men jeg vil være med på noe meningsfylt. Det er viktig å stå opp for det vi tror på. Jeg er helt enig. Å iverksette tiltak for å støtte saker vi bryr oss om kan skape en kraftig innvirkning på samfunnet vårt. Ja, og det er inspirerende å se folk komme sammen for å gå inn for endring. Det viser virkelig styrken til kollektive stemmer. Absolutt. Det er også en fin måte å utdanne oss selv og andre om viktige saker som trenger oppmerksomhet. Definitivt. Jeg tror å være informert er nøkkelen til å gjøre en forskjell, og delta i protester kan forsterke disse budskapene. Jeg er nysgjerrig på å se hvilke hendelser som skjer lokalt. Vi kan delta sammen og vise vår solidaritet. Det høres ut som en fantastisk idé. Sammen kan vi gjøre stemmen vår hørt og inspirere andre til å være med. Jeg er glad for å ta grep og bidra til en sak som gir gjenklang hos oss. La oss holde hverandre oppdatert på eventuelle kommende arrangementer. Leksjon 28. Reise lange avstander. Det er fascinerende hvor lange avstander noen ganger kan diktere hvordan folk reiser, spesielt av arbeidsrelaterte årsaker. Absolutt. Mange enkeltpersoner reiser betydelige avstander bare for å oppfylle jobbkravene sine eller delta på møter. Ja, og med fremveksten av fjernarbeid er det interessant å se hvordan noen selskaper tilpasser seg denne trenden. Definitivt. Noen virksomheter tilbyr fleksible ordninger som lar ansatte jobbe fra forskjellige steder. Jeg tror det er en smart tilnærming. Det kan øke produktiviteten og arbeidsgleden samtidig som det reduserer stresset ved pendling. Nøyaktig. Det åpner muligheter for folk til å utforske nye steder samtidig som de oppfyller sine profesjonelle forpliktelser. Og det er flott å se hvordan teknologien gjør det mulig for oss å holde kontakten, uavhengig av hvor vi er i verden. Ja. Det er utrolig hvordan videokonferanse og kommunikasjonsverktøy har forandret måten vi jobber og samarbeider på. Jeg tror at etter hvert som reiser fortsetter å utvikle seg, vil vi se enda mer innovative måter for folk å balansere arbeid og utforskning. Leksjon 29. Forstå forretningsmodeller. Når man diskuterer virksomhet, er det interessant å merke seg forskjellene mellom bedrift til forbruker, B2C, og forbruker til forbruker, C2C, modeller. Ja. B2C er ganske vanlig, der bedrifter selger direkte til forbrukere, mens C2C innebærer at enkeltpersoner selger til hverandre, ofte gjennom plattformer. Nøyaktig. Veksten av online markedsplasser har virkelig gjort C2C mer utbredt, slik at folk enkelt kan koble seg til å handle. Absolutt. Det gir enkeltpersoner mulighet til å bli gründere uten behov for en tradisjonell forretningsstruktur.
Og det fremmer en følelse av fellesskap, ettersom folk kan støtte hverandre ved å kjøpe fra lokale selgere eller andre enkeltpersoner. Ja, og B2C-bedrifter kan lære mye av C2C-interaksjoner, spesielt når det gjelder kundeengasjement og tilbakemeldinger. Jeg er helt enig. Å forstå kundenes behov gjennom direkte interaksjoner kan hjelpe enhver bedrift med å forbedre sine tilbud. Det er fascinerende å se hvordan disse modellene kan eksistere side om side og utvikle seg, og skape et dynamisk markedslandskap. Jeg er spent på å utforske disse konseptene videre og se hvordan de former fremtiden for handel. Leksjon 30. Vulkanhistorie. Det er spennende å tenke på hvordan dette området var et veldig vulkansk område for 1 million år eller så siden, og formet landet vi ser i dag. Ja, den geologiske historien til planeten vår er fascinerende, spesielt hvordan varm, smeltet lava fra midten av jorden dannet fjell og daler. Nøyaktig. Disse vulkanutbruddene må ha hatt en dyp innvirkning på miljøet og økosystemene som utviklet seg etterpå. Absolutt. Det er utrolig å vurdere hvordan livet tilpasset seg disse endringene over tid, noe som førte til det mangfoldige landskapet vi nyter nå. Jeg tror det er viktig å sette pris på naturens kraft og hvordan den kontinuerlig former vår verden, selv på måter vi kanskje ikke ser. Ja, å studere disse geologiske endringene kan gi innsikt i fremtiden til planeten vår og potensialet for ytterligere transformasjoner. Jeg tror at forståelse av denne historien kan hjelpe oss med å ta informerte beslutninger om bevaring og arealbruk. Definitivt. Det er en påminnelse om vårt ansvar for å beskytte miljøet og bevare dets skjønnhet for fremtidige generasjoner. Jeg er spent på å lære mer om den vulkanske aktiviteten som formet omgivelsene våre og hvordan den fortsetter å påvirke livene våre i dag.